Har du hørt om Norges kåteste type? Lasse er hans navn, og Solfrid hans rype. For selv om Lasse er 62 år, så buler han som faen, og hei hvor det går for Lasse. Ja, Lasse. Jævlig kåt, han bor bort på Nesodden, og dit må du ta båt. For kåken den har han purt seg til, så vi har lagd en sang for Lasse. Syng med om du vil, for Lasse. Ja, Lasse. Ja, Lasse. For Lasse. Lasse rusler ned på Nesodden torg. Han kjøper seg en kasse med 24 borg. På veien hjem føler han seg vel. Fy faen, så digg det blir med pils i kveld. For Lasse. Ja, Lasse. Ja, Lasse. Ja, Lasse. Lasse hinker rundt på bare ett bein. Han er jævlig god på krykker. Jeg tror han har gått på kurs. Med vår historie om Lasse ender nå. Han satte seg på trikken, så begynte den å gå. For Lasse. Ja, Lasse.